det jeg trodde demokrati I praksis handlet om, var mer politikk og sånn ulike partier og sånn. Det viktig at vi lærer å diskutere og samarbeide og kanskje kritisere og bare reflektere rett og slett. Og ja, bruke demokratiet da. Så det minst like viktig at de unge får lære mer om samfunnet, så de kan bli mer interessert og inkludert, siden det dem som skal ta dem de vanskeligste avgjørelsene I fremtiden. Vi har vært med på dialogmøter. Vi dro til Oslo. Vi dro til Stortinget, og da så jeg på en måte hvordan debatten funket. Da. Og hvordan på en måte politikerne snakker mot hverandre. Og det som jeg har fått vært med på med det valgfaget her, det jo det at jeg fikk være med på Utøya. Og jeg tror også det det som gjorde størst inntrykk på meg. Da. Det en fantastisk tid, da. Helt ærlig. Det noe av det beste jeg har vært med på. Før så brydde jeg meg ingenting om klimaendringene eller noe, men nå så bryr jeg meg liksom. Selv om dette noe som handler om samfunnet, så det noe man finner seg selv I. For man jo en del av samfunnet. Når jeg skal kjempe for meg selv, da, så tror jeg dette kommer til å hjelpe meg, og kjempe for andre også. Så jeg synes det veldig viktig at vi lærer om demokratiske verdier og med I sånne demokratiske prosesser. Jeg hadde aldri forestilt meg meg som en person jeg I dag. Altså, siden jeg startet på ungdomsrådet demokrati I praksis, så har jeg på en måte sett på ting på en veldig annerledes måte. Sånne ting veldig mye tydeligere for meg. Og da klarer jeg på en måte å ta mer fornuftige valg.